er det egentlig? Ja, Brutus har vært ute og målt han da. Ja, hvor stort det, vet dere nå? 2 meter og 19 centimeter! 2 meter og 19 centimeter? Er du sikker på at det riktig? Det lyder liksom litt lite. Ja, størrelsen på heft sterkt overdrevet, det kan jeg bare si. Ja, men du helt sikker på? Se her nå da! Er det Frankrike og Spania, Tyskland, Italia, Storbritannia, her Hellas og Danmark, og det blir 2 meter og 19, det ingen tvil om det. Akkurat 2,19, ja. Men hvis Norge blir med? Aldri til å skje. Haha, det sier du bare fordi det mot. Nei, det vitenskapelig bevis, bare se her.